Nå vet jeg ikke hvor mange som allerede kom til Norge, men det er klart for hver eneste flyktning vi henter fra andre deler av verden nå, så må de ha husvære, norsk opplæring, skoleplass til barna, barnehageplasser, et apparat for å drive norsk opplæring. Alt det som det innebærer å ta imot kvoteflyktninger. Og Fremskrittspartiet mener nå at vi kommer til å stå i en svært krevende situasjon der vi skal hjelpe sikkert mange, mange, mange ukrainere, og da er det det vi må nå bruke ressursene på. Så det er det det handler om, rett og slett, at vi skal hjelpe i nærområder. Nå er det Ukraina, og da må vi faktisk bruke den kapasiteten vi har på å hjelpe deg. Ja,